hoffnarren. Det jo kanskje det jeg egentlig, en slags hoffnarr. En slags politisk hoffnarr. Som sier ting som ingen andre kan si. Så lenge du og din regjering er med på den krigen, så må jeg streike mot deg i dag, og jeg kan ikke lære deg livreddende førstehjelp, fordi jeg mener du ikke har de moralske forutsetningene for å delta i dette. Joining me today is Dr. Mads Gilbert. There is a connection between medicine and politics, and we should be aware of it. Hva en helvete? Ja, det synes jeg du fortjener. Jeg skal få snill gutt. Snill gutt. Har du helvete? Har de tatt, noe de har tatt feil av? Snill gutt til 2009, Erik Fosse og Mads Gilbert. Elma Atuala. It's like this. Hands up, I love you. You are the heroes, you know? You are the heroes, really. What about Obama traveling to Gaza and do the same as John F. Kennedy did? Travel beyond the wall, go to Gaza or to the West Bank and stand up proudly and say, I am a Palestinian. Like John F. Kennedy said, Ich bin ein Berliner. That would make a change.